Marken, gratulerer med 3-0-seier. Videre i, til kvartfinalen. Hva tenker du om dagens kamp? Det ble jo ekstra spenning, for å si det sånn. Vi prøvde oss litt på en ny formasjon i 4-3-3 fra start, så tidlig at ikke det funket. Så hadde vi litt sykdom i kroppen, så vi måtte gjøre tidlig bytte. La om til 3-5-2, kjent for oss, og synes det funket ganske bra. Gode med ball, klarer å spille av, er litt mye direkte, så det blir litt sånn kaotisk, og det ser ut som Kongsvinger gjør alt for å ligge lavt og gå på kontringer. Vi skårer 1-0, og i avsparket så kommer de gjennom, og vår keeper får rødt kort. Ganske kaotisk der altså. Vi må sette den spissen som keeper, og det blir en 5-3-1-formasjon resten av kampen. Holder unna til pause. Går inn, prøver egentlig bare å jobbe med å gi energi til laget. Bygge troa. Vi ser at vi kan skape, selv om vi er en mindre. Vi kan forsvare oss godt. Vi har blitt gode i lat press. Det er litt annerledes med en spiss, og litt vanskeligere å gå så mye høyt. Men å ligge lat og skyve og hindre mål har vi blitt gode på gjennom den sesongen allerede. Så det var veldig gøy å få et par kontringsmål der og roe inn. Og følte egentlig vi hadde kontroll gjennom hele. De skapte lite, vi sto imot, og det var kanskje bare ett skudd på mål, som ikke jeg husker. Hva betydde det å se at Maja Melgaard sitt en skåring som kom så tidlig i andre? Var det lettende for hele gjengen? Ja, det tror jeg absolutt. Det gir jo veldig tro, og den energien spillerne gir til hverandre underveis der, måten det bare er en blokkering, du vinner ball, hvordan man hyper hverandre opp, det gir så mye energi. Jeg har aldri sett jentene løpe så mye, så det er veldig gøy, ja. Ja, som du sier, så står man jo veldig godt imot, spesielt siste kvarteret der de får et ordentlig press på oss da, prøver å legge litt. Så står vi godt imot, og man ser at det kjemper. Og så kommer det nok en scoring da, en nydelig kontering. Hva tror du jentene lærte av denne kampen? Jeg tror nok lagmoral, og det med kommunikasjon og energi, hvor mye det kan gi oss. Vi nesten ikke merker at vi er mindre på banen hvis vi er veldig gode på det. Og så synes jeg vi er gode til å ta kontroll når det blir innkast, bruke litt tid, få igjen pusten, prate med hverandre i frispilling. Jeg har aldri sett laget ha så mye ro med ball, tross med en spiller mindre. Akkurat som man tør på en helt annen måte. Jeg har liksom ikke like høy risiko. Man tør å dra, man tør å tråkke på ball og bruke støtte. Vi har jo selvfølgelig utespillere i mål som du kan bruke og som er gode i den fasen. Så at vi klarte å holde på ball og ikke ble liggende lavt hele tiden. Det var veldig gøy. Gratulerer med seier. Takk for det.